nasjonale lederutdanninger for barnevernledere, så er det to tema som går igjen mye og som er helt sentral. Og det ene er ledelse, og det andre er organisasjon. Gjennom to presentasjoner så har jeg i dag tenkt å fortelle litt hvordan vi tenker organisasjon i barnevernet. Og hvordan organisasjonsforståelse som ligger til grunn for mye av ledelsen i barnevernet. Det er noen grunnleggende spørsmål som en kan stille seg når en skal gå inn på temaet organisasjon. Og jeg har tenkt i den første sekvensen, den første presentasjonen, så tenkte jeg at jeg skulle se på gi et overblikk og et tilbakeblikk i hvordan vi har forholdt oss til organisasjonsbegrepet. Og så tenkte jeg da på presentasjon 2 også se på en bestemt modell for hvordan en kan forstå en organisasjon som en kan bruke som leder i barnevernet. Men hvis vi går i gang med presentasjon 1, så er det noen grunnleggende spørsmål vi kan stille oss. Det første er jo selvfølgelig hvor kommer organisasjonene ifra? Det er jo ikke sånn at organisasjoner bestandig har vært der. Organisasjoner er et begrep som er sosialt konstruert. Så det betyr at det er noen som har laget begrepet, og noen som har også funnet frem til hvordan vi kan anvende det på en hensiktsmessig måte. Det andre er, hva er en organisasjon? Hvordan definerer vi det, hva en organisasjon er? Og det vi ser da er at forskjellige aktører definerer organisasjon ulikt. Og så er jo selvfølgelig tredje spørsmålet, hvorfor har vi organisasjoner? Hvordan funksjonen tjener dem, og hvordan i neste omgang tenker vi organisasjon innenfor barnevernet? Det siste temaet er hvordan kan jeg anvende organisasjonsforståelsen i min barnevernledelse? Og det blir særlig koblet opp mot presentasjon 2. Så det her er de spørsmålene som jeg har tenkt å gi litt svar på, reflektere litt rundt omkring i den første presentasjonen. Vi kan godt si at det har vært fire faser i utviklingen av organisasjonsbegrepet. Det første, for snart 2000 år siden, så ble organisasjonen brukt om biologiske tema og om kroppen. Organizare, direkte oversatt fra romansk, betyr å fylle eller gi organismen flere organer. Eller det betyr også å få strukturert opp organismen. Så helt frem til 1700-tallet så ble begrepet brukt om kropp. Fra da så ble det også begynt å brukt om sosiale systemer. Og da var det både deler av et sosialt system som ble kalt for organisere eller organisasjon, og det ble hele organisasjon. Og da ble det brukt om frivillige organisasjoner i stor grad. Fra 1800-tallet, slutten av 1800-tallet, så begynte organisasjonsbegrepet å bli brukt om bedrifter, og særlig private næringslivsbedrifter, der organisering ikke bare, og organisasjon ikke bare var en måte å organisere på, men det ble også et eget rettssubjekt. Og det var dramatisk, det kjenner vi igjen fra aksjeselskapet, en dramatisk forskjell fra tidligere, der at nå kunne du være både eier og lede organisasjoner uten at du var ansvarlig, at det var organisasjonen som i større grad var ansvarlig. Den siste fasen vi kan se i utviklingen av organisasjonsbegrepet i offentlig sektor, det har kommet de siste 20-30 årene. Der at vi kan si at organisasjon har invadert offentlig forvaltning. Tidligere så het det at du jobbet i offentlig forvaltning. Det betydde at du var ansvarlig i forhold til politiske myndigheter, og at grensene til andre deler av den offentlige forvaltningen ikke var særlig stor. Så fikk vi da overført fra privat næringsliv og fra bedriftstenkninga organisasjonsbegrepet og begynte å bruke det på samme måte i offentlig forvaltning. Og det har vi gjort de siste årene. Og på et vis kan vi si at den bølgen for ledelse som vi har hatt de siste årene i offentlig forvaltning, nemlig New Public Management, den forutsetter denne organisasjonsforståelsen som en byggekloss for i hele tatt å kunne bedrive den formen for tenkning og ledelse i offentlige virksomheter. Så det har på en måte vært det løpet som den har gått og den utviklingen som har vært i begrepet. Så det er spørsmålet, hvorfor har vi organisasjoner? Og det enkle svaret på det er jo at organisasjoner oppstår eller etableres i det en gruppe mennesker koordinerer sin innsats for å nå mål. Og det kan jo være en selvorganiserende prosess der at likeverdige interessenter eller aktører deltar i det. Organisasjonen blir til mens vi er sammen og mens vi jobber med oppgavene som vi skal.
Og så er det da at enkelte også kan bestemme at nå må vi lage en organisasjon for å løse noen oppgave. Så vi mer regisserer fram, og vi styrer og vi lager organisasjon for å nå spesifikke mål. Så det er litt to ulike måter at organisasjonene kommer i stand, men det som bestandig er tilfellet, det er at det er to ting som er på plass. Det må være noen folk som vil ha til et resultat, og som ønsker å gjøre det sammen. Hvorfor vi har organisasjoner? Svaret på det varierer innenfor hvilken bransje du jobber. Og derfor kan vi si at vi har ulike perspektiv på organisasjoner. Det er ulike begrunnelser for hvorfor vi har organisasjon, og det er ulike forklaringer på hvordan en organisasjon ser ut. Det er to amerikanske forfattere, Bowman og Deal, viser til suksessrike virksomheter som tenker og forklarer og forstår organisasjonsfenomenet på litt ulike måter. Den ene måten de tenker om organisasjon, det er at organisasjonen er mer som en maskin. Det er at ting er systematisert, det er regler, det er klare prosedyrer på ting, og det er en oversiktlig og forutsigbar virksomhet. Denne måten å forstå organisasjonen på har jo da blitt utfordret av det vi kaller for human resource-perspektivet, altså HR-perspektivet, som i stedet for å tenke på organisasjonen som en maskin, tenker på organisasjonen som en familie eller en blomst. Der er det andre siden av organisasjonen som er viktig, for eksempel det at deltakelse er viktig, anerkjennelse er viktig, emosjoner er viktig, åpenhet og ærlighet er viktig. Det er siden som vi også kjenner igjen godt ifra, for eksempel barnevernsinstitusjoner og barnevernsvirksomhet. Det er at relasjoner og følelser spiller en helt annen rolle. Innenfor maskinperspektivet så kan jo følelser ofte enkelte ganger bli et problem, mer enn at det blir en styrke. Empati er også en viktig del innenfor human resource-perspektivet. Så det er med å tenke på organisasjonen som noe mer organisk, det kommer da til forskjell fra å tenke på det som en maskin. Den tredje måten å tenke på organisasjoner på er jo organisasjoner som en jungel. En jungel, der finnes det ikke noen regler, og der er det den som har mest makt som spiser dem som har minst makt. Og der gjelder det å skape seg gode allianser og gode relasjoner, slik at den til sammen styrer og har mest mulig kontroll med virksomheten. Det som er veldig viktig innenfor jungel, det er det her med at man må ha kjøleregler hvis at den ikke skal spise på hverandre. Og så gjelder det innenfor det perspektivet at vi tar inn over oss at det finnes mindre ressurser enn oppgaver. Og derfor så må vi ha klare prioriteringer for hvordan vi deler og fordeler oppgaver. Innenfor trosfellesskap, som er den fjerde måten å forstå organisasjoner på, så er det symbolske veldig viktig. Vi lager oss historier om hvordan ting henger sammen, sånn at vi forklarer til omgivelsene og til våre medarbeidere hva som er viktig for oss, og hvordan vi jobber og hvordan vi løser oppgaver. Vi kunne ha gått langt inn på det her og snakket grundig om de fire og fordelene med de fire perspektivene. Det viktigste i denne sammenhengen å vise er at det finnes da ulike måter å forstå og beskrive organisasjoner på, som vi fortsatt har med oss. Og det viktige med det er også på et vis da skjønn at vi som ledere, også i barnevernet, må beherske de ulike måtene å beskrive organisasjonen på. For siden ved barnevernsorganisasjon har aspekter ved maskin, og vi ser jo nå hvordan for eksempel tilsynsmyndigheten bringer oss over til at vi må bli mer systematisk, vi må ha tydelige prosedyrer, vi må ha klare beskrivelser av det vi gjør. Mens at HR-perspektivet er jo forferdelig viktig i forhold til det her med hvordan vi snakker med folk, hvordan vi får tillit og bygger tillit til brukerne våre og til familiene, sånn at vi får gode beskrivelser av hvordan situasjonen de har og hvordan vi kan hjelpe dem. Samtidig så er jungelperspektivet også viktig, for vi må skjønne at vi har mindre ressurser enn vi har oppgaver til å gjøre. Og det må vi på en måte lage system sånn at vi håndterer. Og ikke bli alt for provosert hver gang vi synes at vi skulle ha hatt mer midler. Det som også vi ser er veldig viktig nå, det er jo det her symboliske perspektivet, eller trosfellesskapsperspektivet, der vi ser at det er med å lage gode forklaringer, gode beskrivelser, som motiverer medarbeiderne til å gjøre en god jobb, som motiverer eierne til å forstå den virkeligheten vi jobber under, og styrke de sidene ved barnevernet som vi synes er utfordrende.
og så videre. Så vi ser hvordan alle de her måtene å forstå og beskrive en organisasjon på har sterke sider som vi må ta med oss inn og beherske. Og den vil modellen hjelpe oss også til å skjønne at vi må ikke bli for egocentrisk. Fordi at hvis vi ikke utfordrer oss selv på det her, så vil vi i utgangspunktet høre til sterke grad en av de her perspektivene og tro at sånn er det verden er. Og da gjør vi en dårlig jobb som barnevernledere. Det er også en amerikansk sosiolog som heter for Richard Scott som har prøvd å sortere hvordan vi forstår organisasjoner. Og han snakker om den rasjonelle systemforståelsen, og den naturlige systemforståelsen og den åpne systemforståelsen. Den naturlige, nei, den rasjonelle systemforståelsen, den ligner litt på maskinperspektivet. Det er at vi forstår organisasjon som et kollektiv av aktører som jobber sammen innenfor relativt strukturerte omgivelser for å løse oppgaver sammen. Mens den naturlige systemforståelsen i større grad er et kollektiv av mennesker som er opptatt av å bevare virksomheten og sikre eksistensen videre, og som jobber med mye mindre struktur og tenker på da, som sagt, overlevelsen av systemet. For oss som jobber med barnevernledelse, så er den åpne systemforståelsen grunnleggende. Og det er fordi at vi ser hvor avhengig vi er av forholdet mellom barnevernet og omgivelsene. Og da er vi nødt til å ha modeller som tar inn over seg at her er det relativt åpne system. Og Scott sier at, definerer den åpne systemforståelsen ved å si at organisasjoner er systemer med gjensidig avhengige aktiviteter som kobler skiftende koalisjoner av deltakere. Systemene er innleiret i og avhengig av kontinuerlig utveksling med og skapt av omgivelsene de opererer i. Det er litt sånn tungvint og litt komplisert definisjon på åpne system. Men samtidig så viser det veldig tydelig det her med hvor avhengig at et system er av omgivelsene. Vi er nødt til å forstå omgivelsene som ledere av barnevernet, kanskje på en enda bedre måte enn vi har forstått det så langt. Hvis vi med bakgrunn i de fire perspektivene til Bowman og Deal, og med bakgrunn i Scott sin bestemmelse av den åpne systemforståelsen, begynner oss å se på hvordan skal vår modell se ut? Hvordan skal vi tenke organisasjon i barnevernet? Så kan vi tenke oss at vi kan sette opp en del krav til hvordan en sånn modell skal se ut. Og det første er jo at modellen må være en forståelig avbildning av fenomenet, altså av organisasjon. Det må peke på sentrale elementer i en organisasjon. Hva er det ved en organisasjon som er sentrale elementer? Hvis at jeg hadde spurt dere om hva dere mener, om dere vet hva en organisasjon er, så hadde dere svart ja. Men med en gang jeg skulle ha bedt dere om å definere en organisasjon, så hadde det vært en utfordring. Men derfor så må vi finne ut det sammen. Vi må finne ut hva er de sentrale og de kritiske elementene. Hva er kjerneelementene i en modell som skal beskrive en organisasjon i barnevernet? Modellen må vise helheten i systemet, og den må vise sammenhengen mellom delene i systemet. Modellen blir en form for veikart for hvordan jeg som leder opererer i min organisasjon. Så hvis vi tenker litt på det perspektivene til Bowman og Deal, og definisjonen til Scott, så er det veldig viktige forutsetninger for å forstå en organisasjon. Men vi må ha en organisasjon som hjelper oss til å bli mer operativ, som fungerer sånn at den bistår meg som leder i hvordan jeg løser de oppgavene jeg skal løse. Så vi trenger en modell som fungerer som et godt veikart for oss som ledere i barnevernet. Det var egentlig det jeg tenkte å si når del 1 her under presentasjonen, del 1. Det har vært litt innom. Det har vært da innom hva er organisasjon, hvordan har det kommet frem, hvordan har begrepet utviklet seg, og i tillegg litt på hvordan det bestemmes, altså hvordan defineres, hvordan forstås da organisasjon. Litt overblikk, litt tilbakeblikk, men ganske abstrakt og ganske generelt. Men det er viktig også å ha det for som leder i barnevernet å kunne stille spørsmål med å bli det vi kan kalle for mer organisasjonsbevisst.
ikke bare ta for gitt at organisasjonen der og vi gjør noe sånn og så videre, men at vi kan ta et metaperspektiv, se vår egen organisasjon litt utenfra og analysere hvordan har den organisasjonen blitt sånn som den har blitt, og hvorfor har den blitt sånn, og hvem har bestemt det, og hva det ved den organisasjonen som fungerer godt i dag. Sånn at jeg håper at dere har fått litt, noen refleksjoner over hvordan den kan gå videre i forhold til egen organisasjon.